Frem til i dag så har vi produsert 1 milliard fat på Valhall, og vi har tenkt å ta ut 1 milliard fat til. Og i så måte så er Valhall Flanke Vest et utrolig viktig bidrag. Det viktigste er selvfølgelig at vi leverer det prosjektet vi skal levere, men aller viktigst, vi skal levere et sikkert prosjekt, det sikreste prosjektet, uten noe som helst skade. Alltid gøy når vi kan markere ordentlig oppstart på et prosjekt med brennestart. Så det alltid gøy uavhengig av prosjekt, men det jo ekstra moro at vi i dag markerer oppstart på å bygge topside eller plattformdekker igjen på Verdal. Og at vi gjør dette i en ny samarbeidsmodell, altså den alliansmodellen. Med Aker Solutions, Kværner og ABB. Sammen så er vi one team. Vi går sammen om å gjøre det her, og helt overbevist om at dette blir en suksess.